dag har vi hatt med oss NTG Lillehammer skiskyting med trener Anne Elvebakk Lind i basisanlegget på Nattrustilen. I et basisanlegg har utøvere i alle aldre mulighet til å trene på basisferdigheter på ski. Et av hovedprinsippene med et slikt anlegg er at utøveren beveger seg uten noen særlig form for instruksjon. Her må vi bøye og strekke beina, kjøre svinger, pumpe, skape fart ved å bruke og følge terrenget på en grunnleggende, variert og ikke minst en moro måte. I tillegg får man trent generell, allsidig skiferdighet som er viktig for den langsiktige treningsutviklingen. Når en har så mye terreng som her, så kan man drive utholdenhetstrening, fartstrening, lære å forstå hvordan du kan utnytte terrenget best mulig, balanse, frekvens, akselerasjon, rytme. Ja, du får egentlig trent alt mulig i et slikt anlegg. Dette er en fin måte å kombinere skyting på. Enten som rolig eller hard kombinasjon. I et slik anlegg kan alle, uansett nivå, få utfordre seg og oppleve mestring og ikke minst stor idrettsglede.